Morgon! I dag er det onsdag, den 10. juni. Det betyr også at Conny har bursdag i dag. Min kjære, kjære Golnas. Så dagen i dag startet egentlig med, eller helt ærlig så startet den ikke med å gratulere henne. Den startet med at jeg ble vekt av de her forbanna naboene mine, som driver og pusser opp under meg, altså etasjen under. Sånn at jeg hører denne boringen konstant, jeg hører hamring. Jeg vet ikke hva greia er, altså uansett hvor jeg flytter, alle leilighetene jeg har flyttet til i Oslo, har de begynt å bygge rundt meg. Og ikke nok med det, utenfor bygget mitt, jeg bor ganske sentralt, men der også bygger de. Så de borer gjennom hele bakken og får bort trikkskinner og gudene vet hva. Så ja, that's my morning, jeg ble vekt super tidlig, jeg var grinete som bare fanken, så jeg så videre og står klokken 12. Nå er klokken 1. At jeg sier god morgen er kanskje litt ironisk. Jeg har tatt en litt chill morgen. Jeg har hatt to telefonmøter. Og nå tenkte jeg egentlig bare å lage meg litt frokost. Og så skal jeg ha et Zoom-møte klokken 2. Som ikke er så alt for lenge til. Og da må jeg ha energi. Jeg synes nesten det er litt digg faktisk når vi tar møtene over videochat. Så jeg blir å fikse meg. Jeg kan være sånn her, jeg bare tar på meg, dere vet, en eller annen skjorta eller en topp over her. Så har jeg på meg de her digge shortsene under. Altså, passer meg perfekt. Men nå skal vi lage litt frokost, peeps. Samarbeid med mitt elskede Premier White, som er mitt favorittmerke når det kommer til tannverkning. Som dere ser, her ser dere den. Jeg har altså brukt Premier White siden 2015. Dere har allerede hørt meg bable om denne her fantastiske tannverkningen her i 5 år. Og det er ikke uten god grunn. Dette er legit med hånd opp hjertet den beste tannverkningen ever. Jeg har testet det meste som finnes på markedet. Og la meg bare si, dette er det eneste merket som jeg ikke har opplevd noe ising på mine egne tenner. Fordi jeg er veldig sensitiv i tennene mine, spesielt når det kommer til, ja, men tannbleiking har jo jeg merket. Fordi veldig mange av de andre merkene som jeg har testet ut, har jeg liksom ist som bare fanken, så jeg måtte ta det av meg igjen, og ikke liksom kunne så det gjennom hele behandlingen. Men med Premier White, sånn helt ærlig, det er en grunn fordi at jeg alltid sverger til denne tannbleikningen. Jeg har selvfølgelig en fantastisk rabatt til dere, så hvis dere trykker på linken som er under i infoboksen her nede, så får dere 50% rabatt på Premium White akkurat nå. Så nå gjelder det å klikke igjen verdens beste tannbleikning, så får dere veldig fint og hvitt Colgate-smil, spesielt nå på sommeren, folkens. Hæ? Nå må vi være freshe. This is the shit. Funker som bare fy. Det er veldig enkelt å bruke det. Så dette er jo definitivt et produkt som jeg varmt kan anbefale videre til dere, og som jeg har anbefalt videre til dere nå i 5 år. I love this shit. Jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle ta og så kjøre på med en liten runde. Jeg liker å gjøre det en gang i måneden, for å få, bare vil like å holde fargen da. Det man gjør er helt enkelt, du har disse skinnene her som følger med, så du har liksom 2 skinner, en opp og en nede. Du får også med denne her fantastiske rillespruta, som da inneholder selve gelen, som gjør da at tennene dine blir bleke, så det er selve bleke gelen. I tillegg så får du altså også med en LED-lampe, som lyser blått. Så kort fortalt, sånn her skal det da brukes. Du skal ta litt av selve gelen i disse skinnene, sette det i munnen, sitte med det i cirka en halvtime, mens du typ ser en serie, eller rydder leiligheten, eller whatever du har lyst til å gjøre, mens det her funker. Og til slutt da, så tar du på denne LED-lampen ytterst etter du har satt i disse skinnene, så lar du bare rett og slett det her fantastiske produktet do its magic. Rett og slett, veldig enkelt. Så jeg tenker egentlig bare å kjøre på med en runde med det her nå, imens jeg bare får rydda litt i leiligheten. Det er så kaos her, sånn at det trengs absolutt å gjøres. Så da tenker jeg, da kan jeg bare kjøre på med en tannbleikningsrunde imens. Der.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my. Og da, folkens, der var jeg ferdig med min lille tannbleikningsrunde. Look at my teeth. Altså, jeg føler alltid helt ærlig at mine tenner blir så hvite når jeg bruker Premium White. Dette er legit det beste tannbleikningskittet there is. Har du lyst på veldig fine hvite tenner, som dessuten ble gjort på en veldig skånsom måte, og hvis du er sensitiv, tro meg, ikke vær redd for å teste ut Premium White. Dette funker som bare fanken på meg i hvert fall, og jeg er veldig sensitiv, som sagt. Klikk på linken i infoboksen, så får du 50% rabatt på Premium White. Klokken er 2:04. Nå må jeg finne en eller annen topp å ha på meg. Ok, skal vi se. Denne her genser-greia kan vel funke, I guess. Det er litt kaos her, by the way. Jeg skal rydde skikkelig etter hvert. Men jeg kommer faktisk ikke kunne se gulvet her på ganske mange dager, så det er i hvert fall positivt. Jeg har kommet i gang. Skal vi se. business meeting ready. Hvem jeg skal ha møte med kan jeg forresten ikke fortelle dere enda. Jeg kan faktisk ikke fortelle dere det på ganske lenge. Eller jeg tror dere får vite det i august. Får dere vite det? Slutten av august. Det er i hvert fall en ny kontrakt som er påskrevet. Det er noe veldig stort som skjer. Herregud. Let's see hva det her møtet bringer. Oh my god, jeg er så nervøs. Jeg er ikke nervøs for selve møtet. Men jeg er nervøs for hva som kommer skal. Alright. Sånn ser jeg liksom presentabel ut. Ja. Og så skal han ha sendt meg mail til Zoom-møte. Skal vi se. Invitasjon. Ja. Ok, men da må jeg si takk og hei da til dere. Nå starter det om 1 minutt. Og så sjekker jeg inn igjen med dere når jeg er ferdig. Wish me luck! Ok, herregud, da var møtet over. Oh my god, hvis ikke jeg var nervøs tidligere, så i hvert fall det nå. Men nok om det. Det er kjipt for dere som skal høre om ting som jeg ikke engang kan snakke så mye om. Så vi skifter tema. Nå tenkte jeg egentlig bare å sminke meg litt. Golnas har jo som sagt bursdag i dag. Så vi skal på Nudie Sky og ta noen drinker og litt sånn i kveld. Den store feiringen hennes er på lørdag. Sånn at i dag skal vi bare gjøre noe lite da, bare for å fortsatt. For at du skal kjenne at hun faktisk har bursdag i dag, for i dag hennes selve dag er. Så da er det jo fint å gjøre noe likevel. Men før det, vi har ikke bord der før 8 i kveld. Og så jobber Golna, og skal gjøre litt annet før vi møtes i kveld. Så jeg har egentlig satt av hele dagen til å filme samarbeid. Jeg har 3 samarbeid som skal filmes. Og nå har jeg akkurat hatt 2 telefonmøter, 1 Zoom-møte. Jeg har litt mail jeg må svare på. Så denne her dagen, jeg har faktisk en pakke jeg må hente. Den må jeg ikke glemme, fy søren. Men det er en stund siden jeg var på YouTube nå. Jeg føler jeg sier det hver gang jeg poster en ny video. Men problemet er bare at, seriøst, det er så mange hemmeligheter som skjer i livet mitt. Karrieremessig akkurat nå, som gjør det vanskelig for meg å kunne helt tatt snakke om hvorfor ikke jeg har vlogget og blogget så mye og alt sånt. Fordi at det er som sagt så mye hemmelig, og det er så kjipt å ikke kunne fortelle dere. Jeg har så sykt lyst, så klart, fordi at det er virkelig store greier som skjer, og som har skjedd en stund nå. Men selvfølgelig denne bransjen her fungerer jo sånn at ting er veldig lenge hemmelig før man får lov å gå ut med det. Så det er dessverre ikke helt opp til meg. Hadde det vært opp til meg, så hadde jeg fortalt dere for lenge siden. For fy søren, så det suger rundt å holde inne på noe som jeg er så happy for, og som jeg ser så frem imot, som jeg er stolt over. Ellers så har jeg begynt på lappen for 3. gang. Dere som har fulgt meg en stund vet at jeg allerede har strøket 2 ganger på lappen. Og det er helt insane, altså. Kan dere fatte det? Men det er rett og slett fordi at jeg har kjørt på med manuell, og helt ærlig så fikser ikke jeg manuell. For jeg dreper hele veien bilen når vi er i rundkjøringer og gud vet hva. Så jeg pleier jo å drepe bilen i veldig farlige situasjoner.
som da har ført til at jeg har strøket på selve oppkjøringen. Så jeg ble med absolutt ikke liksom det at jeg faktisk har strøket. Jeg forstår jo 100% hvorfor jeg har strøket, for jeg har ikke følt selv at jeg har hatt kontroll i trafikken heller. Men nå prøver vi på ny, så nå er det altså automat. Jeg har gitt opp denne fuckings giren. Og helt ærlig, selvfølgelig ikke at man trenger gir lenger, fordi alle bilene som blir produsert nå er jo faktisk automat. Og det er så mye mer chill å bare liksom tenke på brems og gass. Det trenger hjernen min, for jeg er så stresset generelt i trafikken, at det skulle begynne å tenke på en kløtsj og giring, og oh my god, it's not for me. Ok, da er jeg ferdig sminket for dagen. Nå har jeg skiftet til treningstøy, fordi jeg skal spille inn dagens første samarbeid. Så nå skal jeg bare filme det til min Instagram, sende inn til managementet mitt, få det godkjent, og så poste, for denne annonsen her skal faktisk ut i dag. Det var ett, høres ut som en traktor utenfor hos meg her. Ok, det var ett samarbeid down. Nå er det two to go. Jeg liker faktisk å samle opp liksom, samarbeid og mye jobb til typ, ja, men to ganger i uken der jeg sminker meg, og så filmer jeg det jeg skal ha for uken som kommer. Sånn at alt er på plass. For det er så ofte jeg gidder sminke meg, ser dere. Spesielt ikke når det er sommer og det er sol og digg vær, da gidder jeg ikke. Og nå må jeg ha på meg noe litt sommerlig til denne her annonsen. What can that be? Jeg skal jo ha en veldig søt sommerkjole et eller annet sted som er oransje. Where are you? Hallo, der! Yes! Nei. Kom igjen da. Hallo! Oi, der. Det blir den. It's time for food. Er det her normalt? Jeg har lagt inn sushi i ovnen for å varme det opp. Jeg vet ikke om dette er så sykt normalt, but this is me. Altså, jeg må oppriktig begynne å lage mat selv. Jeg bestiller fra Foodora typ hver eneste dag. Det er ikke så bra. Og hvis jeg først lager mat selv, så er det liksom, ja, med frokosten min. Da blir det til middag og polarbrød med egg og pålegg, typ. Og det er ikke så sykt fett å bare spise deg hver eneste dag, ikke sant? Og her har vi soya. Ellers hadde jeg ikke skjedd så mye siden sist. Jeg har spilt ferdig alle tre samarbeid som jeg trengte å spille inn i dag. Og så har jeg bare sett litt på 90 Days. Eller Before the 90 Days. Altså, dere vet det 90 Days fjernsynsprogrammet. Altså, hvis dere har sett det, wow! Jeg er så sjalu. Jeg har binget typ alle episoden og sesongene som finnes. Og jeg fant det på Dplay. Men nå har jeg funnet litt nye episoder som jeg sitter og ser på. Og altså, oh my god, det er så bra! Så, jo, ellers så har jeg også fått en til pakke på døren, levert, så jeg har tre pakker som jeg ikke har åpnet enda, som er liksom, er det egentlig bare klær, som jeg har bestilt fra utlandet, så jeg tenker egentlig at jeg kan unboxe det med dere senere, og ingenting av det er noen som jeg har betalt for alt selv, men det kan kanskje være litt gøy å unboxe. Pluss at jeg shoppet for 2-3 dager siden, litt i byen, så da kan jeg vise dere innkjøpet der også. Men først skal jeg bare spise opp, og så skal jeg bare se litt videre på denne episoden, og så snakkes vi igjen etterpå. Så jeg har basically akkurat spist. Nå gynner jeg her og glor igjen. Altså, se mitt kjøleskap, det er det kjedeligeste og tristeste på denne planeten. Jeg skulle ønske mitt kjøleskap så ut som Bianca Ingrosso sitt, but I can't cook. Men, jeg tenker at we need to talk. We need to talk. Jeg vet ikke helt egentlig hvordan jeg skal ordlegge meg. Fordi det har vært ganske mye i det siste. Spesielt siste uka var sykt tøff. Ikke bare for meg, men jeg antar at de fleste her i verden som følger med på hva som skjer rundt i verden akkurat nå. Det har jo blitt tidenes revolusjon. Og den største sånn her kamp. Ben holdt jo på seg mot rasisme på veldig, veldig lenge. Og jeg har jo snakket veldig mye om det på mine sosiale medier, spesielt min Instagram, og jeg har delt veldig mye av det som skjer akkurat nå. Jeg oppfordret også folk til å komme på demonstrasjonen som var i Oslo på fredag, og det har ført med seg ganske mye kritikk. Og jeg har liksom prøvd å forklare meg på Instagram etter tid, hvordan jeg tenker, hva jeg står for, hva jeg synes er viktig, og hva jeg prioriterer akkurat denne tiden, til tross for at det er korona. Og jeg skjønner at vi er
at folk har forskjellige meninger på akkurat det her, og det helt ok. Men jeg vil bare si det at det har aldri vært min hensikt å mene, eller gi noen som helst inntrykk av at jeg mener at de som ikke kom på demonstrasjonen i Oslo, er på noe som helst sett eller vis rasister. Det er ikke det jeg mener i det hele tatt. Det jeg bare synes er at, altså for meg så blir det vanskelig hele denne greia, fordi bor du i Oslo, så ser du hvordan folk rett ut sagt driter i korona i det hverdagslige liv. Butikken er oversvømte, altså du skulle vært på en butikk i byen, altså før pinsehelgen, du kunne ikke bevege deg. Samme i pinsehelgen, alle parker var stappfulle, folk satt liksom, altså det var som Silje Tønne, legit. Det var kø for å komme seg inn på Søringa. Det var liksom kø over hele den der, bruer over. Altså den køen gikk langt for at folk skulle komme seg inn på Søringa for å kunne ligge der og sola seg. Så bare se for dere da, hvor stappfullt det er. Og det er plass til veldig mange mennesker på Søringa. Både alle restaurantene der, alle utserveringene, men også overalt man kan ligge og sola seg der. Det var stappfullt. Samme på Sjuholmen, samme på alle utserveringer, alle restauranter, overalt i hele byen. Så tror jeg kan love deg at det var langt over 15.000 som var samlet sånn her i byen i pinsehelga. Men det jeg bare opplever, det er at det er veldig mange som skriker høyt nå når det kommer til demonstrasjonen, men så skriker de ikke det hele tatt når det gjelder egne behov og sånn generelt ellers. Jeg så ikke noen klager på folk i pinsehelgen. Jeg så ingen sende meg det om at jeg var dum i hovedet som lå i en park, så det var helt stappfullt, fordi det gjorde jeg sånn som typ alle andre. Smittetallene har jo gått sykt mye ned her i Norge nå, og det er jo dritbra, spesielt i Oslo også. Så smittespredningen har jo virkelig, virkelig, virkelig minsket seg, og det er evig bra. Jeg prøver selvfølgelig å ta så mye hensyn jeg kan. Mammaen min er i risikogruppen, hun har astma. Så det er liksom ikke sånn at jeg går rundt og driter i, men still så lever vi jo mye mer fritt enn det vi gjorde tidligere, fordi alt har jo åpnet. Så alle restriksjonene og sånt er jo veldig, altså de er jo typ borte nå. Så for meg så var det egentlig bare en selvfølgelig å møte opp med den demonstrasjonen. Men jeg skjønner selvfølgelig også de som reagerer på at vi var så mange som samlet oss. Jeg forstår det, og jeg beklager til dere som synes at vi kanskje spytter dere i ansiktet for at dere har gjort en såpass stor innsats når det kommer til korona. Og det har jeg også gjort. Jeg tror at alle i Norge egentlig har gjort det, i og med at smittespredningen virkelig, virkelig har minsket. Folk har jo virkelig tatt det her på det fulleste alvor. Men for meg så var, helt ærlig, denne demonstrasjonen var sykt viktig. Jeg hadde på meg munnbind, jeg hadde med meg antibac. Jeg sto helt fremdørst med den gressplenen, sånn at når jeg kom dit så gikk jeg forbi veldig få mennesker, og når jeg gikk så gikk jeg forbi veldig få mennesker, og jeg var med familien min. Så jeg gjorde i hvert fall mitt for at jeg skulle ta hensyn til smittevern, så godt det lot seg gjøre. Og alle rundt meg, alle jeg så, hadde seriøst på seg masker. Hadde du ikke med deg masker, så delte de ut. Alle sendte også videre antibac, og det var liksom, det var virkelig fokus på smittevern, det var det. Og jeg ser bare at veldig mange som uttaler seg om at ja, men det var ikke folk dreit i, men det kommer fra folk som ikke var der selv. Summen av alt det her er egentlig bare at jeg vil si at jeg mener absolutt ikke at de som ikke kom på denne demonstrasjonen er rasister, for jeg får inntrykk av at noen av dere mener det. Og sånn er det virkelig ikke. Jeg skjønner at det er mange av dere som er veldig redde for familie og venner og folk i deres nærhet som kan bli smittet. 100%, jeg skjønner det, jeg respekterer det. Men jeg vil også respektere at vi som var der, vi har også rett til å være der. Akkurat som dere har rett til å bli hjemme. Fordi det å dra på den demonstrasjonen, det var ikke ulovlig, det var ikke forbudt. Men det var frarådet, absolutt, men det var ikke forbudt. Så vi gjorde ingenting feil. Og i tillegg så er det heller ingen påbud om at vi må i karantene etterpå. Hadde det vært det, hadde jeg selvfølgelig gjort det. Men det var ingen påbud om det. Jeg skal selvfølgelig rett i en karantene om jeg begynner å kjenne på symptomer og sånt. For det er det jeg har sett at helseministeren har sagt. At hvis du begynner å kjenne på noen symptomer etter du har vært i demonstrasjon, skal du holde deg hjemme og gå og teste deg og alt sånt. Men om ikke, lev som vanlig. Og det er det jeg forholder meg til. Men som sagt, jeg har forståelse for begge sider. Jeg tror kanskje at jeg har vært litt vel hard og vært veldig sånn, ja, men
ikke har på oss som var på demonstrasjonen. Og kanskje gitt inntrykk at jeg bare ser på en måte mitt perspektiv. Men jeg har fått sovet litt på det, det har gått et par dager, og jeg har innsett også det at jeg skjønner også dere som redde så klart. Men for meg så var det her veldig, veldig viktig, og det var ikke et alternativ å bli hjemme. Det var min lille alvorlige rant i denne her bloggen. I'm sorry, men jeg måtte bare si det. Jeg følte virkelig at jeg ville bare lette litt på hjertet når det kommer til det. Men nå, folkens, nå tenker jeg at vi kan åpne litt pakker sammen. Klokken den er 19.09. Jeg skal være på Nudie Sky og feire Gullnads litt om ca. 50 min. Og innen det så skal jeg poste et samarbeid, jeg skal skifte, og så åpner pakkene mine med dere. Så nå må jeg bare sette i gang, egentlig. Ok, så her er alt vi skal gå gjennom i dag. Dette er det jeg kan shoppe bare her i byen, så jeg tenker jeg kan ta det først. Og så har vi Pretty Little Thing, House of CB og O Polly der. Ok, så shopping først. Ups! Jeg var på Zara en liten tur. Jeg må alltid innom Zara hvis jeg er i byen, fordi jeg synes de har så mye fint, spesielt på dette her halvåret. Så jeg kjøpte meg en beige skinnjakke. Jeg synes den var veldig fin. Jeg har bare svarte, men jeg har ingen lys, så det har jeg faktisk savnet ganske mange ganger når jeg har style antrekk og sånt. Nå får dere ikke le av meg, men... Det er noen som håper på at det skal bli lov å reise, people. Så her har vi en liten strandhatt. Oh god. Og den var forresten fra H&M, så det jeg viser nå, jeg var innom H&M og innom Zara. Kjøpte også dette beltet fra H&M. Jeg synes egentlig det var veldig fint. Jeg vet ikke hva jeg skal bruke det til, men you know. Belter kommer alltid godt med. Vi er over til Zara igjen. Jeg kjøpte en sånn her body, helt enkel, high neck. Kjøpte en i hvit og svart. Jeg kjøpte også denne her. Og jeg var med shopping med mamma og Rami bare, ja, hvor mye skal du betale for denne her søppelposten? For det er sånn her, eller vet ikke, typ regnjakke-material. Nei, den er sikkert litt fresh, ikke sant? For et par skinnbukser eller whatever. Så kjøpte jeg enda en t-top. Sånn her ser den ut, så skal man knytte den bak, så jeg synes den var veldig søt. Jeg kjøpte også disse her øredobbene fra H&M. Jeg kjøpte de i sølv og i gull. En scrunchie. Og så var jeg innom apoteket, fordi frøken Dings har nemlig klart å få urinveisinfeksjon. Så nå får ikke dere le av meg. Eller det her er kanskje litt tid i meg, men... Jenter, når dere har sex, spring rett på do etterpå og tisse ut. Siden. Sorry, dette var litt tid av meg. Men altså, når jeg ikke gjør det med en gang etterpå, så får jeg urinveisinfeksjon. Så det skjedde jo nå da. Så nå måtte jo jeg på apoteket, jeg måtte kjøpe meg en liten, eller få ut en antibiotika for at fiffien min skulle slutte å ha vondt. I tillegg så kjøpte jeg, ta-da, Clear Blue. To graviditetstester, fordi igjen, hvis dere har følt meg lenge, så vet dere at jeg er litt sånn psyko med å ta graviditetstester hele tiden. Altså, uansett om jeg har sex eller ikke, så må jeg ta en i måneden, fordi at jeg er livredd for å være gravid. Jeg ble jo gravid en gang for typ 3-4 år siden, og da måtte jeg ta abort, og det har jo egentlig virkelig satt en støkk i meg. Jeg har skrevet om aborten sånn i boka mi. Men det satt jo virkelig en støkk i meg, fordi at jeg merket ikke at jeg var det. Det var liksom... Ja, du så ikke det på meg, og jeg var liksom et par uker på vei. Og jeg merket seriøst ingen symptomer whatsoever. Helt i slutten gjorde jeg det. Da gråt jeg veldig mye ut av det blå, så da skjønte jeg at ok, fader, noe her må skje. Men bortsett fra det, så gikk jeg jo ganske lenge uten å få en eneste symptom. Så i hvert fall, summen av det her er i hvert fall at etter det så har jeg blitt veldig, veldig, veldig redd for å gå rundt og være gravid uten at jeg vet om det, fordi at jeg er tydeligvis en person som ikke får noen symptomer, obviously. Så derfor må jeg alltid ta graviditetstest og alltid ha noen her hjemme. Så nå var jeg tom. Ja, det var en veldig lang story for et par graviditetstester, men oh well. Da hopper vi over til mine bestillinger. Vi starter med Pretty Little Thing. Dette er sjukt, altså jeg bestilte derifra for typ 2 dager siden, så fikk jeg det nå. Altså det gikk dritfort, og som sagt, det her er ingen samarbeid. Jeg har betalt for alt det her helt selv, så ingen samarbeid. Jeg har kjøpt en, ok, må jeg åpne kanskje.
Jeg kjøpte en bikini, jeg har den her egentlig fra før, men denne her dingsen har falt av, så da måtte jeg kjøpe en ny, for jeg elsker den bikinien. Jeg kjøpte en sånn her topp, som det også fulgte med et kjørt til. Og denne her stilen er egentlig så ikke meg, men jeg tester ut litt nytt for tida. Den er litt sånn, det er litt langt, you know? Pretty, pretty. En cropped top. Jeg tror kanskje jeg kommer til å vise hele puppene mine med den på. Jeg kjøpte den samme toppen, bare i grå og i sånn grønn, grønt print. Og så mine favoritter, så jeg har bestilt jeans derifra. Men jeg vet ikke hvordan de kommer til å sitte på. Åh, please, jeg håper de kommer over rumpa mi. Vent da, vi må teste, folkens. Vi må teste. Så vi får se problemet mitt. Altid. Nei, altså, jeg orker ikke. Nei, jeg blir stresset nå. Den må komme på. Altså, hvis ikke jeg får den her over rumpa nå, så begynner jeg å grine. Jeg tok alle de tre jeansene i samme størrelse. Så please, samarbeid. Nei, jeg stresset før. Ah, hørte dere det? Oh my god. Vent, jeg må opp på vinduet, jeg ble for varm. Oh my god. Altså, å få på seg bukser for meg er seriøs jævla trening. Åh, herregud. Jeg tror det går. Ja. Please. Please, please, please. Altså, jeg står sånn ut foran igjen. Faen! Nei! Jeg tror ikke jeg får den igjen, folkens. Nei! Åh, nei! Åh, nei! Hva gjør jeg nå? Den var så fin! Åh, nei! Nei, men altså, jeg er jo lykkelig. Jeg har fått den på meg, og jeg kan bøye meg, og woohoo! Yes! Men nå har jeg dritdårlig tid, så nå må jeg bare kjappe meg og showe videre her. Skal vi se? Jeg har egentlig bare kjøpt samme jeans i tre forskjellige farger, to be honest. Jeg var dritstresset for jeg ikke skulle få den på meg, fordi denne buksa er jo garantert utsolgt. Denne er litt mer grå, eller nei, den er litt mer blå. Denne er også mer blå, ja. Det er samme buksa. Så kjøpte jeg et par solbriller. Hva faen? Hæ? Nei. Nei, hæ? Nei, de var dritstøkke, jo. Nei. Hvis noen vil ha de holdet etter middag, for å si det sånn. Jeg kjøpte også en hoodie. Og den tok jeg i large, fordi jeg liker når hoodiene er veldig oversized. Og sånn ser den ut. Hallo? Nei, hva du gjør? Jeg vlogger. Jeg er dritstresset, fy faen. Hører du hvor stresset jeg er? Ja, det høres mer ut som du har rett og slett liksom. Hei, hosj. Hva faen gjør du? Nei, bro, han er ikke her nå. Han kommer her senere. Ja, altså, det var jævlig søtt av han å sende den meldingen. Ja, du må ikke si navn, for du er på kamera her. Jeg lurer kanskje på om vi må ta de her to siste pakkene etterpå, i kveld. Senere i kveld, eller i morgen tidlig. Ja, for jeg rekker ikke det nå. Alright, my loves. Sånn her ser da min outfit ut. Toppen, den er fra Mistress Rocks. Den kjøpte jeg når jeg var i LA. Buksene, de er fra Pretty Little Thing. Heels er fra Zara. Smykke fra Pretty Little Thing. De her er fra H&M. Her er bursdagsbarnet. Og hallo, hallo! Nå er vi forrettig. Så er vi på Nude Sky. Cheers for Connie, enn du har blitt gammel. I'm just 24. Ja, du er jævlig gammel, ass. Nå går livet bare nedover. Dagen derpå, så denne her vloggen ble over to dager. Det var veldig koselig i går, det var jo hei og hå. Nå er det musikk i bakgrunnen her, så jeg kan ikke snakke så mye akkurat nå, men nå er jeg i hvert fall på en liten frokost-date, eller kall det hva du vil. Og så er planen videre å gå og fikse vipper, og
gå på litt shopping og shit. Jeg trenger å kjøpe litt greier opp leiligheten, blant annet. Look at me! Nå jeg ferdig hos Kasia. Fikset litt visbord. Her er du annonser, jeg guess. Jeg har fikset vippene mine. Nå skal jeg komme meg opp til Solli. Det hotellet bak meg, Fernandi, der hadde jeg one night stand en gang, folkens. Bjuda på. Outfitten i dag, forresten. Denne her toppen er fra Sara. Kjøpte den også i svart. Og så har du jeansene som heter på meg i går. Jeg har fått så sykt mange spørsmål, for jeg postet et nytt bilde på Instagram med denne her, med outfitten på meg i går. Jeg fikk så mange spørsmål om hvor jeansene er fra. Så hvis den fortsatt finnes på lager, så linker jeg den i infoboksen under her i videoen, sånn at dere kan finne direkte link. Så blir det enkelt, men kun hvis den finnes på lager fortsatt. Så se så koselig det er her. Nå er jeg med fonder, og her, helt ærlig, her vil jeg kjøpe leilighet neste gang. Jeg tror de leilighetene er dritdyre, men sjekk den balkongen. How cozy! Det loker litt, egentlig. Vi har vært på en frisørsalong. Fordi hemmelige mannen ved siden av meg skal gå all blonde. Så det gjorde vi. Vi tok en drink. Og litt sånn. Så nå skal vi gå og shoppe. Endelig. Jeg vet ikke hva jeg skal ha, så det blir litt spennende. Jeg skal egentlig kjøpe. Jeg legger på jakt etter en spesiell ting. Det er en spesiell... Det er ikke person, men et liv. Så jeg ikke har delt med dere enda. Den tid kommer. Men du, jeg må ringe deg. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room.